Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Nils sin julekalender. Ja, nå vi på 15. Du har ikke stått opp. Nå vi på 15. desember, nå det 9 dager til jul. Det går fort. Så det jeg og Nils har diskutert i går. Vi trenger jo julemat. Vi vil ikke kjøpe. Hvor du skal nå? Hva driver med her? Trekk den ned, tror jeg. Trekk den ned. Du! Fordømte klinål! Du driver med på dass der. Jeg sa du skulle trekke den ned. Trekke meg ned, det mitt hus. Slutt å drithåle dass min oppe der. Fy flate. Så her, vet du. Det ikke nok med at han drithåle dass min, men han kjører far inn med høle trøppet min også. För en kremnisse. Kom nu ut av huset mitt. Din dritslag. Åh, herregud. Ja, jeg tenkte jeg skulle ta... Maten du hadde i går? Ja. Hva med den? Det var magen min som reagerte. Jeg skal ha traktor, jeg. Ja, nå skal jeg kjøre bil. Det skal du gjøre, vet du. Jeg skal kjøre en bil... Nei, en traktor jeg har glemt, vet du, folkens. Fordi den klasen... Må se. Altså, fint du åpner der nå. Nå skal i hvert fall ikke Nils få løte å se hvor jeg har parkert... Er den hvor jeg legger nykkelen min, den? Du! Nå teker jeg med traktoren. Dunk. Åh, fikk jeg tatt... Der ja! Fordømte treskaller, kom hit! Ta dem! Og du skal få smake klas etterpå, Val! Ta dem! Nå kommer jeg etter det. Du er der ja! Det er så fint at klasen går i 60. Nils? Nils! Hei! Kom nå hjem en dytt. Haha, står du fast? Ja, jeg står fast innen av dere fordømte snømann. Kom and help me, dude. I'm coming. Bare vei. Jeg gjør egentlig ikke noe, men står så litt og stille. Ja, men det kommer deg satt nå. Åh. Nei, nei, Nils! Hva du dreier med? Din feil, egen feil. Du velta traktoren min. Det er din egen feil, for du kjørte på meg. Åh, ja. Nå er jeg i hvert fall ikke den bilen der leiebil lenger. Du, nå kjører du bare gærlig her. Nei. Nå må vi skjerpe kjøringen vår, så nå har vi fått ut nok fra morgenen til i dag. Og da han der reiste han der... Ola der, ja. Skal vi se her da. Fremme. Fremme. Du er fremme alt, ja. Ja. Du jukser på av det pipelort. Nei. Jo. Nei. Det er du det. Nei. Hvor er den hengeren hen? Så inn her. Oi. Sånn. Nå er det gjort. Nei, stakkars. Bilen går det... Neida, han er ikke helt forakt da. Jeg skal sjekke litt på den etterpå. Hva er lute du gjør da? Skal vi se her da. Skal vi kjøre... Vi må bare nesten kjøre 5 med da, når jeg tenker meg om. Ja, må vi klare det da. Du vil vel akkurat med meg hvis du ikke skal kjøre egen traktor. Ja. Skal vi se hvordan vi slapper inn det så... Åja. Du må øpne opp grinda der du, Nils her. Ja. Så skal jeg få rygga min her. Åh, vær så god. Takk. Jeg skal bare snu her.
Du får si fra hvis jeg bommer her. Hva? Du sa ikke for at jeg kjørte på den der? Nei. Fy flate, ass. Går det greit, eller? Nå snakker vi om det, nå snakker vi om det, nå snakker vi om det. Sånn. Ja. Her så er det. Åh, stakkars grisaten våres. Oi! Det er på tide å selge deg nå. Jupp. Vet du hvor tung det var? Nei. 195 kilo! Hvor går du til å ta den hengeren nå da? Ja, tenkte jeg skulle snu den, sånn at du får tatt den lettvint. Ja, men så var det. Det var veldig morsomt å kjøre klasse i dag, altså det er lenge siden jeg drev å kruse rundt i den. Så setter jeg en to her. Sånn. Vi fikk ikke brukt opp alt grisemjøl å bore seg i gang. Sånn, vær så god, skal du få høre det. I? Ja. Ja, nå må jeg stoppe klasen først. Ja, så stopp denne klasen da. Lol. Skal vi se her da. Dyrebutikken, here we come, and we gonna have some pøls, du. Han står i verst, den da. Aha. Det er fin traktor, den klasen der. Han er veldig fin. Sånn. Passer på å ikke lage rist av gris da, til vi kommer frem. Ja, kan være greit, ikke faen i det. Det er gøtt med rist av brød, men ikke rist av gris. Mhm. Bare så. Her er det bare å dundre på ned. Jeg tenkte det i dag, at man kan kjøre onscreen til vi kommer ned på dyrebutikken, og så kan vi kjøre offscreen oppåt. Ja. Det er liksom en sånn fin ting å gjøre da. Tute på alle julebutikkene sine, holdt jeg på å si. Yes. Bare så det. Fy flate og dårlig med å brøyte. Ja. Hvorfor hadde jeg ikke med på skjær foran i dag? For her blir det jo mett oss nå. Ja. Ja, ja. Vi kjører traktoren med Nokian-dekk, så jeg tror dette går bra i. Ja da. Så her, han bare grev seg opp. Her var vi i går og fant pakker. Yes. Og da Nilsen påstod at han hadde syn som en nørn. Nei, jeg har det. Nei. Jo. Nei, ja. Jo. Eneste med det som minner om ørn, det er fjørkreet ditt. Du. Nisse. Ho, ho, ho. Lol. Opp her skal vi møte Nils. Yes, det skal vi. Må se da. Passer på å ikke legge den dyrehengeren inn i buska, kanskje. Ja. Skal vi se, skal vi møte første til høyre her, tror jeg. Ja, det skal vi. Yes. Sånn. Fantastisk. Se på alle disse julebuskutten. Mhm. Kjørte vi feil nå? Nei. Jo, ja. Det gjorde vi! Nei, vi gjorde ikke det, vi kommer opp i hagen. Vi kommer opp her nå, vet du. Aha. Sånn, skal vi se. Vi må få sleft ut disse stakkere nå, da. Hvis vi tar dere og gjør sånn, og så... Der. Ja, ja. Da er det slutt på moroa da, griser. Ha det bra! Stakkars grisen vår. Ja. 1571 kroner må vi betale når dette er ferdig. Jeg gikk til å holde gærent da. Neida, jeg synes det er en grei pris for å kunne få... få partert grisen, laget bacon, skinker, ja... Alt det vi tenk. Ribbe. Mm. Så, nei, det synes jeg var bra. Så da skal vi bare komme oss bort at vi så de kan slippe å se hele turen i retur også. Sånn. Da har vi Børestad levert grisen vår. Nilsen må jo kjøre femt han da. Grunnen til å... ja, jeg var vel litt vildstyren i sted, så jeg skal nok få fiksa bilen, men... han er ikke kjørbar akkurat for øyeblikket. Klønne. Det var du som gjorde det slik at jeg ble klønne. Nei. Jo, jo. Men skal vi ta oss og reise en tur ned i revers del, og så kan vi ta en service på denne traktoren din? Ja. For da kan vi kjøre den på bukken da, vet du. Og så kan vi skru litt og skifte litt olje, og så koser vi oss ut dagen i revers del. Hva er det du driver med bak her? Ørn. Ja, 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 ja. Er du driver med Nils?
Den gærneste fyren! Gærning, ass. Du, ja. Sånn, skal vi se. Take it with Roe her, som ikke velter i den der kanten. Det har vært noe ras her hos han, Nils, ass. Men skulle nok hatt vært borte her en dag med traktor og skuffe eller gravmaskin. Ja. Sånn. Fy flata, denne her klasen går. Du ser jo nesten røykskia mi, du. Yes. Det er ikke noe juksepa ved pipelort her. Ja. Dessuten så var, jeg, var klasen kjapp, lel den. Sånn. Ikke ut i elva nå. Da får jeg parker ute i dag ettersom du skal inn på verkstedet. Ja, ja. Porten er opplåst, så du kan bare rygge inn. Eller kjøre inn meg, nei. Det! Gærne spurv! Da vet jeg ikke han. Kan han få slutt å stå her, for han står fortsatt under tak. Det er vel bare litt av panseret som er utom. Nei, det var det faktisk ikke. Da, mens han der begynner å kjøre 15 på bok, så skal jeg bare sette på kaffen her, ja. Skal vi se om du trekker bare vatten herifra med. Sånn. Fyll kanne, fyll over, og så var det kaffen da. Men så, 1 skjei, 2 skjei, 3 skjei, 4 skjei, 5 skjeier. Sånn. Så skjer det her. Jeg har sett på kaffen, ja. Ja, bra da. Ja, bra å heise opp. Det var en Tesla veien her. Så der, ja. Dette ble ja, faktisk veldig bra parkert, det. Må vi skifte olje på motoren på den da, altså girkassa. Ja. Men så skal vi hente noe verktøy bort der, da. Og bakavslinga, sier det. Ja, hvis jo... Der hadde vi fasen i kjølesettet. Skal vi se... Hva er det du trenger? 19, eller? Ja. Ja, tenker vi 19 der, og så tenker vi 19 skralle. Her, vær så god. Jo, takk. Der var du. Takk, takk. Vær så god. Vi må se her da. Får ikke tatt med min her da. Flate. Må jeg ha med oss denne oljepannen da? Ja, hva er den da? Eller kanskje om jeg forfatter en lekk dunk. Jeg skal se hva jeg har ute her. Nå blir det litt kaldt. Sånn. Nå gikk. Nei, jeg har ikke noe man må bruke sluke da. Det kan jo faktisk bli stengning det, hvis vi har olje i sluket, ass. Jeg kan det. Vi får gjøre det da, så er det gjort. Skal vi se her da. Det er også solgt på dette her, jeg. Nade her. Det er greit der, ja. Og der. Og bak. Ja, det ser veldig bra ut, det. Skal du offroad-dekk på traktoren din, eller? Nei, jeg trenger ikke det. Nå er du fornøyd med det du har gjort, eller? Ja. Ja. Her har jeg noen caterpillar-deler enda. Nå, hvis du er ferdig med den, så kan du bare slippe den ned, så kan du gå på kontoret med å drikke litt kaffe og slekk. Ja. Der har døra stått oppe på kontoret, vet du. Ja, men det var fortsatt ikke... Det var ikke vært det kaldt her. Så det, nå var det vel ikke akkurat verdens mest produktive episode i dag. Vi har levert gris for å få mat til jula. Vi har skrudd litt på traktoren, vi har delket litt. Jeg tok vel kanskje litt vel tå i da. Og ja. Vraka en bil. Vær så god, her har du kaffe. Takk, takk. Kaffe til meg selv, det skal jeg sette der. Skal jeg bare se fort på dataen her om jeg har noe med e-mail. Ja, så jeg må nok få ut den bilen, og så... Ingen e-mail her. Jeg får ut den bilen, og så må jeg prøve å få reparert den. På et eller annet vis. Jeg sender den ikke bort på reparasjon når jeg kan gjøre det selv. Så da kan jo for eksempel Nils bruke traktor, og så kan vi jigge den ut med rett og slett kjetting og traktor for å bedrege han, og så binde fast bilen i for eksempel løftebukken. Ja. Så det er noen prosjekter, og så er det dette her med å få fatt i nissen, få fatt i resten til julegåbuten, passe på at jula går i orden, så er det litt mer småleveringer ned til
til julemarkedet, og ja, det er spørsmål hvor han ordføreren vil at vi skal gjøre videre fremover. Jeg tror han hadde noen flere oppgaver til hus, skjønner du. Ja, det tror jeg med. Så da, jeg tror at jeg og Nilsen skal bruke resten til kvelden på kontoret med å skravle litt, og så får man ta kvelden, får man se da, om han er hos meg denne natten her med, eller han havner hjem. Ja, han hører der, han er ferdig for dagen, han er der, klokka er ikke mer enn kvart på tre. Lol! Ja, 15, nei 14.47 er klokka i dag. Ja, men du vet at jeg blir holdt meg så mye våken bort hos meg, for at jeg ligger og lytter og hører om jeg hører noe ute, vet du. Ja, det var slik det var, ja. Ja, men i natt så skal du nå få søve bra, jeg skal barrikere dører og ruter. Så det, nei men da skal vi jo ta kvelden med å drive med våres, og så ser jeg for ikke å gjøre med, så skal Nils få si ha det. Hei okay. Det. Yes, yes. Da, fram til neste gang, sier takk for i dag, og så sjå oss med da. Ha det bra!